Gode president. Det er ingen overraskelse at denne regjeringen fjerner godkjenningsordningen for fritt brukervalg. Arbeiderpartiet for eksempel har vel aldri stått på barrikadene for å sikre pasienter mer valgfrihet. Jeg har forsøkt å lytte til hvorfor man vil fjerne ordningen. Representanten Madland beskriver demenspasientene og at de trenger at helsepersonell velger for seg. Hvis det har betydning da, at det er flere av oss som kjenner til hvordan det er å leve med demens, så kan jeg si at det kjenner jeg også til. Demenspasienter lever ofte i mange år med en sykdom som utvikler seg langsomt. Noen får det også i veldig ung alder. De har pårørende og de har familie rundt seg. Skal ikke disse pasientene få lov å velge? Noen ganger tror jeg vi som politikere må stille oss spørsmålet, hva hvis det var meg? Hva hvis det var min mor? Hva hvis det var min mann? Ville jeg ha ønsket muligheten for å kunne velge? Så er det jo slik at det er heldigvis ikke bare Høyre- og FRP-styrte kommuner, statsråd, som ønsker å innføre fritt brukervalg. Jeg besøkte Lillian Synnøve Pettersen i Drammen, 84 år, mottar hjemmetjenester fra Mio. Hun hadde også mottatt hjemmetjenester fra kommunen tidligere, hun var fornøyd med det også, men hun var veldig fornøyd med å få lov til å velge. Det som skjedde for henne var at det var den samme som kom hver gang. Det hadde hun ikke opplevd i kommunen. Hun var veldig glad for den valgfriheten som Arbeiderpartistyrte Drammen ga henne. Hun var ikke opptatt av logo, ikke opptatt av ideologi, men hun var opptatt av sin egen hverdag. Og vi må aldri glemme at de aller fleste som mottar tjenester, de bor hjemme. De bor ikke på sykehjem, og de trenger noen som er der oftere enn det ofte er hvis det kommer mange forskjellige. Jeg forstår ikke hvorfor Arbeiderpartiet og Senterpartiet definerer valgfrihet som en utfordring for helsetjenesten. Og jeg er egentlig mildt satt overrasket over Senterpartiet, som påstår at høyrepartiene har en forvridd virkelighetsforståelse. Jeg anbefaler å snakke med noen av de som faktisk har valgfrihet i hverdagen sin. De ulike private aktørene er jo godkjent. Nettopp som statsråden sa, de har avtaler med kommunene. Det er kommunen som legger til rette for det. Jeg synes også det er trist at mindre kommuner ikke har muligheten nå til å kunne bruke en godkjenningsordning som ligger klar der. Jeg tror det ville vært veldig bra for mange som bor i ikke så sentrale strøk. Og jeg tror også det ville være bra for en del av de kvinnelige gründerne som faktisk ønsker å jobbe med disse tjenestene og tilby gode tjenester i tillegg til den gode kommunale helsetjenesten som vi også har. Takk.